Jeg er enhetsleder for heiskontrollen i Oslo, plan- og bygningsetaten. Vi er 8 sikkerhetskontrollører som kontrollerer 4600 løfteinnretninger i året. Med løfteinnretninger mener vi heiser, rullebånd, rulletrapper, trappeheiser. De tingene vi ser på er muligheten for å evakuere når heisen har stoppet. Det er den vanligste feilen som vi også stenger dem for. I tillegg så ser vi på alarm toveis talekommunikasjonssystemet, som også er en vanlig feil. Nå sjekker jeg vaieren for trådbrudd. Her var det bra. Uavhengig av antall vaiere, så skal vaiere til sammen tåle 12 ganger av lasten på heisen. Dette er en viktig komponent for å få heisen til å virke. Nå blir jo heldigvis statistikken bedre og bedre på alle områder. Og på dette anlegget her så var alt i orden.